Du ser meg ikke. Hvis jeg her, så tenker du ikke på meg. Min viktigste jobb er å passe på deg og de du er glad i. Av og til lager lyd. Jeg er det du ikke ser. Jeg gir deg tegn på at jeg er her inne sammen med deg. Men du tenker ikke på det. Du skal tenke på alt annet enn meg. Du tar meg for gitt. Og det gjør ikke noe. Jeg er her for deg og dine nærmeste. Hvem er jeg? Jeg er det du ikke ser.